i de timene, påfølgende timene, så vil elevene stort sett alltid vise at de har lyst til å begynne på oppgavene. Mm. For de vet at disse oppgavene her, de har gitt meg med utgangspunkt i hva jeg nettopp har vurdert, hvor jeg står. Mm. Så de vet at nå, denne timen, mer enn noen gang før, vil jeg få oppgaver som passer meg. Mm. Som jeg trenger å gjøre, som jeg har god sjanse for å få til, men også lære noe av. Vi hadde en prøve så vi kunne bli satt inn i grupper og heller få øvd på det vi trenger. Så da prøven gjorde så du vet hva vi trenger å jobbe med. Og i timen så skal vi jobbe med ligningssett, og vi skal ta det opp der vi slapp sist. Og oppgaven er nå tilpasset ut fra hvor langt dere har kommet, og hva dere har vist på disse testene og vurderingene vi har hatt. Sånn at jeg har delt opp og i grupper, så dere kan jobbe med andre som jobber med de samme tingene som dere trenger å jobbe med for å komme videre. Så når dere kommer opp, så får dere beskjed om hvilke oppgaver dere skal begynne på, og så følger dere alfabetisk. Og Thomas på P. Sånn. Glede og lyst til å lære oppstår når man har utfordrende oppgaver som er tilpasset elevene, og man bruker varierte arbeidsformer. Så 25 pluss 25 er 50, 40 der, 90. 160 minus 90. 75. Dere har jobbet mye, og det dere skal få skryt for er at dere står i ting som er vanskelig. Skal vi fortsette å jobbe med sånne oppgaver, skal vi gå over til noe annet? For jeg synes det fungerer ganske bra. Når jeg tenker på begrepet lærelyst, så tenker jeg eleven ønsker å komme i gang med oppgaven, ønsker å angripe den undervisningssituasjonen her og bare, vet du hva, det her får en ut da. Det her er jeg sikker på at jeg får en ut da. Og det er det mye tryggere på rett etter en vurderingssituasjon. Da blir det 30, ja, og 40, ikke sant? Mm-hmm. Ja. Er du med på det? Ja, er du med? Ja, vi kan prøve. I varierte arbeidsformer kan man som lærer, sammen med elevene, tilpasse hva som er kollektivt og hva som er individuelle utfordringer for hver enkelt elev. Og så er det lov å spørre om skrivehjelp hvis man trenger det. Og så skal du skrive et ord til meg. Hva må du huske først da? Mellomrom. Yes. Og da skal du skrive som. Nei, det er ikke punkt, vi er ikke ferdig. Det er et nytt ord. En slik orientering i undervisningen gjør at elevene kan jobbe med ting over tid, med høy konsentrasjon, og bidra til utvikling av en god klasseromskultur. Jeg tenker også at lærelyst dukker opp der hvor du får en passe stor nok utfordring. Altså denne motoren må inneholde magneter, og den må inneholde minst én elektromagnet. Jeg tenker også i den timen hvor elevene skal bygge denne elektromotoren, så har de noen forkunnskaper. De kjenner til prinsippene for en elektromotor, så de har en viss selvsikkerhet, en faglig selvsikkerhet, at de kan noe om det. Men samtidig så er det en utfordring, fordi de vet ikke helt veien fram til å kunne klare å bygge den motoren. Og det tror jeg trigger den lærelysten i det øyeblikket der. At det er litt vanskelig, men jeg kan klare det. Og nå er du i gang av seg selv. Og så stopper jeg. Forskningen har vist at hvis elever jobber med høy konsentrasjon over tid, kan de utvikle læringsstrategier som de også kan ta i bruk i andre fag. Det får du ikke til. Pass på at de blir ganske like. Så lenge de er like høyde, så tror jeg det skal gå fint. Jeg tenker jo at variasjon i undervisningen også er viktig her. Det er elever som kanskje ikke er sterke verken å uttrykke seg skriftlig eller muntlig, men som er for eksempel kjempegod til å tegne eller til å drive med praktiske ting. Sånn som for eksempel i min klasse når de bygde elektromotor, så har jeg elever som da, det er der de er gode, når de kan få vise det i praksis. Ja, men se, den fungerer jo, den dere lager. Oi, den tok en spinn. Den tok en spinn. Ja, det var en god bok. Et aspekt som kan bidra til lærelyst er at elevene gis mulighet til å vise kompetansen sin på ulike måter og på ulike tidspunkter i et læringsløp. Det betyr for eksempel at ikke all vurdering skal skje i form av en skriftlig prøve med penn og papir, eller bare i form av muntlige presentasjoner. Men det betyr at elevene skal få oppleve tilstrekkelig variasjon i vurderingsformene.
Det betyr heller ikke at jo flere vurderingsformer, jo bedre, men det betyr at læreren må tenke gjennom hvordan elevene skal få mulighet til å vise forståelse gjennom ulike vurderingsformer.